Oslo når jeg var 6 år. Så jeg har egentlig, det har gått i ett siden det. Stort sett hver sommerferie har vært på go-kart-baner og alle helger. Så det har vært mye løp, masse kjøring. Dyrt? Det er ekstremt dyrt, og uten sponsorer så hadde ikke dette vært mulig. Da hadde ikke vi klart å holde på dette nivået som vi gjør.